første gang du med? Ja. Enn du? Jeg har vært mange ganger, men jeg har ikke funnet henne. Nei, får vi se hvordan det går I dag, da. Emil, hva I huleste driver du med? Jeg bare forteller Marie her at hun ikke må begynne å gråte når jeg vinner konkurransen I kveld. Ja, for du kommer til å vinne, ikke sant? Jeg klart det. God ettermiddag, alle sammen. Velkommen til Bygdas årlige Finn-Skjellet-konkurranse. Hyggelig å se at så mange kunne komme. Vi har lett I år etter år, men ingen har noensinne funnet den ettertraktede elvemuslingen. Dette utrydningstruede skjellet en av våre... Jeg skal finne elvemuslingen. Det tror jeg ikke, Styggen. Det Emil som skal finne den. Dere har en time på dere fra nå. La jakten begynne. Fant elvemuslingen. Det ser ikke ut til at noen fant elvemuslingen I år heller. Men du store tid, har du sett? Det en ekte elvemusling. Da har vi en vinner! Elvemuslingen. Det var Marie.